til kvartfinale, hvor Fredrikstad fikk enda mer å tenke på. Og Egil Drillo Olsen så veldig betenkt ut da han kom ut av en Fredrikstad-garderobe preget av skuffelse. Ja, relativt dårlig, ikke sånn helgått hele veien gjennom, men perioder dårlig. To serietap på rad og utslått av cupen er fasiten for Fredrikstad. Den tidligere landslagstreneren vet hva som venter. Jeg vet hva dere er opptatt av. Jeg vet hva som selger. Jeg har vært i media selv. Husker du ikke på landslaget når vi tappte en kamp, sto hele pressen rundt myggen. Du liker vel ikke å spille sånn som dette her. Tror ikke jeg kjenner igjen. Men det begynte lovende for Drillos Fredrikstad. Brian West løper gjennom ei klynge med motstandere. Og 1-0 burde vært 2-0 ved Øyvind Hoaas etter halvtimen. Ser ut som vi har begynt å spille halvtimeskamper. Vi gjorde det på Lillestrøm også. Der var vi gode en halvtime. For Stabæk begynte etter hvert å skape flere sjanser, og naturligvis er Daniel Nannskog der han skal være, spissen som har vanen med å score mål. Nei, jeg kan ikke si at jeg overrasker, men det er jo trevlig å gjøre mål i alle fall. Utligningen ga hjemmelaget et løft og et forsvarsspill Drillo ikke liker. Men en flott prestasjon av Brandimir Poljak. Jeg synes vi er veldig gode nå. Vi har god offensivt, god defensivt. Og det flyter nå for tiden. Etter pause blir tippeliga-laget presset skikkelig tilbake av Stabæk, og Drillo har vel heller ikke lært fra seg dette. Følg med nå. Eirik Markegaard kun med medspillet rundt seg på motstanderens 5 meter 3-1. Dagfinn Enerly frispark for Fredrikstad. Øyvind Hoaas naturligvis høyest. Håp om utligning. Men Stabæk hadde sterkere seiersvilje, og Stabæk har Daniel Nannskog. Nannskog og Stabæk til kvartfinalen. Jag vet inte om de var riktigt påslagna. Det kändes inte som de var riktigt, riktigt tända faktiskt. De kändes lite att de tänkte på något annat. Så att vi mötte kanske dem vid rätt tillfälle. Att vi taper kampen är irriterande nog i sig själv. Och så gör vi en del fel som ja, är lite vanskelig att förstå att vi gör. Det är lite defensivt.